og jeg trener hver dag mellom 1-3 økter om dagen. Jeg er jo alltid litt redd for å skade meg ordentlig, for å falle. På start er det en kombinasjon av mye følelser og tanker. Jeg fokuserer på arbeidsoppgavene mine, på hvordan jeg skal kjøre best mulig, og hvordan jeg skal klare det. Selv om den frontflippen er det jeg er mest redd for i runnet mitt, er det også den frontflippen som gir meg selvtillit og tro på at jeg kan vinne. Altså, denne bakken er ganske sånn som første gang jeg så den, sånn, ok, for faen, det er så dødsbra ut. Men i det man begynner å kjøre, så merker man at kulene er veldig tight, altså de ligger veldig opp hverandre. Og jeg har hoppet backflip oppe, men jeg har ikke hoppet frontflip nede. Og jeg er litt redd for det, for det er sånn, det hoppet her, du flyr ganske stort, og blandingen er bratt. Hvis du lander eller overroterer da, så vil si at du tar frontflippen litt for langt, og så bare tryner du rett inn i de kulene. Og når det er så hardt som det er nå, og såpass store og tight kuler, så ser jeg for meg ting jeg ikke vil se for meg. Jeg merker at det sitter litt sånn. Jeg må jo manne opp litt for å gjøre det. Men jeg må jo gjøre det, herregud. Det er jo det jeg skal gjøre i konkurransen, så. Det er ikke litt så utsatt til det, egentlig. Bare hoppe i det. Så vi tar sirkel? Ok, da kan vi ta den her borte. Terje? Ja? Hva er din øvelse? Jeg skal ha en øvelse. Au! Ja. Bra jobba, folkens! Bra jobba! Du kommer til å ha å kjempe for denne kursen. Det er en tøff exit, men det går bra, og alle begynner å finne det ut. Så bare tro på skillene. Du er bra. Du kommer til å gjøre bra. Landingen er veldig soft, og du har det. Ja, thanks. En til. Max, en til sådär. Sen vill jag fram mot volt här nere. Ja, jag tänkte göra något. Den landningen är bra. Den här kan du. Ja. Våga, tör och stå upp. Ja. Det är lätt om du kommer bak vid för lång väg och då du öppnar tiden. Så bli kvar här fram. Så du kan gärna starta här nere så du verkligen känner att du har rätt position inne första. Ja. De sista kulorna här så... Eller jag är rädd för det sista hoppet. Lite för de sista kulorna här nere är så stora. För sånn, lander du lite bakpå. Så kan du tryne så jævlig her nede, liksom, og det har skjedd en del ganger før meg, og jeg har fått hjernelse på grunn av det. Sitter litt inne fortsatt da, så jeg prøver liksom, å jobbe over det. Nå er treningen ferdig, og frontflippen satt så sjukt bra. Og det var så digg å bare få den på plass igjen. Etter nå i en uke i Japan hvor den har vært litt sånn dårlig, og bare få tilbake selvtilliten på den. Og jeg stumpet alle, så det blir digg. Funny because I don't look at that because most of the time my eyes are closed and I'm like I'm feeling the individual movement of the joint, you know, so I don't look like Stop it.
langt ifra mitt beste run, men likevel ikke... Det var ikke helt jævlig heller. Men nå er de ferdig. Da er jeg videre da. Lur på meg å være på do igjen. That was Hedvig Vessel from Norway. Faen altså. Fornøyd med det. Håper du holder til superfinale. Ja, nå ligger jeg nummer to. Det er fortsatt flere løper igjen. I really like my run. Yeah, no, I was stoked with it. Yeah, I'm three. That means that only three people can get it from me. Det er fortsatt fire. Men det er som fire igjen. Og det er de fire beste. Ja, hun kom tre, så da er jeg ute av superfinalen. Det suger, selvfølgelig. Ja, jeg gjorde alt jeg kunne, og det var ikke bra nok til superfinale. Men jeg er fornøyd, veldig fornøyd. Da var verdenscupen over. Og på tide å komme seg hjem. Herregud, det føles sjukt hvor fort det her har gått. To lange, men likevel raske måneder. Og nå er jeg sulten. Nå blir jeg mat.